så skrev Roald Amundsen denne beretningen. Jeg valgte meg en ledsager, foreslo ham en skitur midtvinters over Hardangervidda. Ingen hadde noensinne gjort det. Det var et ledd i min trening for å bli polarforsker. Treningen viste seg å være hårdere enn selve det arbeidet den var en forberedelse til. Og den holdt nesten på å sette en stopper for min bane før den enda var begynt. Kom an. Det er bra, kom an! Kjør på! Kanon bra! Kom an! Kom an!